fra 993, da. Hello. 993. Vi på Resov-flyplassen i Polen. Ja, har du den også? Tett opp mot grensen til Ukraina. Ok. En norsk ambulansebuss har akkurat ankommet, direkte fra det krigsherjede nabolandet. Jeg har taken care of. Yeah. Jeg spusker en skuttene over. Så? Nå gjelder det å handle raskt og få pasienten ombord i det ventende flyet. Her skal vi løfte den litt her i... Ok. 1, 2. Renate! Det dette de kommer fra. En brutal krig i Ukraina med store tap på begge sider. Akkurat hvor mange som drept eller skadd vanskelig å fastslå. Men presset på det ukrainske helsevesenet enormt, og behovet for hjelp stort. I dag skal 23 pasienter og pårørende fra Ukraina bli med flyet fra Polen. Okay. Noen skal til sykehus i Tyskland, noen til Nederland, og noen skal bli med helt til Norge. Er det her? Ja. Flere av pasientene som ombord skadde soldater fra fronten. Det kompliserte og komplekse skader, både skuddskader, eksplosjonsskader, brandskader, gjerne i kombinasjon. Med inn i rimelighetens grenser så dette en flyvende intensivavdeling hvis vi skulle trenge det. Går han fortsatt? På vei til Tyskland flyet fullastet, og det lukter svette og slit, sår og medisiner. Det lukter krig. Kan du ta en dyp breath? Jeg litt lav. Nei, vi må ha oksygen på. 85-80. Pasienten alvorlig skadd og kan ikke snakke. Han kommuniserer skriftlig ved hjelp av mobiltelefonen, og får tilført oksygen gjennom et hull i halsen. Du har hjulpet det. Ok. Better. Perfect. Det et meningsfylt oppdrag vi med på. Så man blir litt ydmyk. Så vi håper at vi gjør en forskjell. Men det noen tøffingene der. Ingen tvil.